De som kommer til oss, det kan egentlig være hvem som helst, uavhengig av hvilken alder du er, hvilket kjønn du er, eller hvilken inntekt du har. De type spill som jeg høres oftest i behandling hos oss, er automater og andre kasinospill på nett. Det er sportsspill som odds, tipping og trav. Det kan være bingoautomater på bingo, eller også poker. Det er kanskje de mest som gjør det oftest. Her hos oss har man muligheter til både å få individuell behandling, men vi har også muligheter til gruppebehandling. De temaene som tas opp i behandlingen her hos oss er veldig individuelt tilpasset, for det kommer litt an på hva man kommer med selv. Men de store temaene som ofte går igjen er jo liksom hvordan det påvirker familie, venner, det er tiltak vi kan sette inn for å forhindre spilling, gjeld, har du mye gjeld, så kan vi også gå inn på disse temaene, så det, ja, det varierer veldig. Det er gode prognoser for behandling på spillavhengighet, og det er absolutt gode muligheter å komme seg ut av spillavhengigheten.